Kjære president, Simon Manana er personen som har aktualisert det spørsmålet her som Venstre har tatt opp. Han kom fra Uganda, vokste opp i svært fattige kår, gjennom flaks og tilfeldigheter og ikke minst personlig engasjement og ressurser, så han klarte å karre seg fremover i livet og fått god hjelp av støttespillere på sin vei. Han har tatt nå sin mastergrad i folkehelsevitenskap på Universitetet i Tromsø. En bragd bare det i seg selv fra den bakgrunnen han hadde. Og imens så har han jobbet som vasker, personlig assistent, bokseller, og hele veien har han betalt skatt. Så tar man da plutselig bruk denne sovende regelen som han overhodet ikke har fått informasjon om, og behandler han som kriminell, ledsager han strengt ut av landet. En stor ressurs for dette landet her. Ser ministeren at dette her er en veldig firkantig måte å gjøre ting på, og vil han ta initiativ for å myke opp reglene sånn at det kan komme litt fornuft inn i systemet? Statsråd Røe Isaksen. President, basert på det jeg har lest om den saken her, så er det ikke noe tvil om at Simon er en utrolig imponerende type og har en også fantastisk livshistorie. Men så er det jo sånn da at jeg er helt sikker på at representanten heller ikke mener at vi i enkelttilfeller bare kan se bort ifra regelverket. Så regelverket er der. Mer bekjent så er det ikke noe nytt i det regelverket som har kommet i denne regjeringsperioden. Jeg tror dette har vært regelverket veldig lenge. Og da er det nettopp begrunnet med at det er en forskjell på å komme hit og få opphold for å studere og for å få opphold for å jobbe. Og så er det jo også sånn generelt at det ligger jo til grunn at den som, altså vi alle har et ansvar for å forholde oss til regelverket. Men så er jeg enig at ja, kanskje det kan være regelverket er for rigid. Mulig, jeg skal i hvert fall etter denne runden her ta og lufte det med de som er, eller hun som er konstitusjonelt ansvarlig for UDI, og få departementene til å se på det for å se om det er noe her som burde forbedres.